Jeg kom opp, så sto han fremdeles i gangen da, rett på en kål inn, og så veldig merkelig ut, altså. Nervøs. Den 25 år gamle Øystein Aarseth ble funnet knivdrept på Tøyen i Oslo ved femtiden i dag. Øystein Aarseth ble funnet i en blodpøl med flere dype knivstikk i kroppen. En nabo fant han i trappeoppgangen mellom første og andre etasje i blokken.